Hjertelig velkommen til ukentlig podcasten som gir dere siste ukens nyheter. Ikke helt som de var, og jeg har glemt å ta med siste ukens vitser, jeg. Så det blir ikke noe. Men jeg husker en av de, så vidt. Ja, gjerne for det en sånn litt. Ja, ja, men jeg husker. Hva er det du reagerer på nå, Leo? Nei, jeg bare tenkte sånn, digg, vi slipper de vitsene da. Da bare kjører vi på, da. Åja, nei. God humor, men den ene går noe sånn at... Trump nekter å godta hans seier, men alle vet at man ikke kan drite i bidéen. Ja, sant. Det er ikke dum. Den er ikke dum. Den var fin. Du får si fra når du husker vitsen sånn helt. Ja, jeg skal gjøre det. Men det var siste ukes nyheter, det. Og det er jo det eneste som har vært. Det er jo det og korona. Det er faktisk det eneste. Ja, Sven Nordin har uttalt at det ikke er noe fett å bli eldre, da. Så det er jo en rimelig heit overskrift, det også. Ja, ja, sant, men bortsett fra det da. Det har jo alle fått med seg. Bortsett fra det da, ja. Var det Dagbladet-magasinet? Nei, jeg tror det var VG+. Ja, ok. Står det, det er ikke fett å bli eldre? Nei, det var noe sånn, det er ikke gøy å bli eldre. I motsetning til mange andre som synes det er gøy å bli eldre. Ja, for det var jo en VG+-sak med Nils Vogt. Hvor han skrev, det er fett å bli eldre. Ja. Det er en helt annen sak. Ja. Han har i et intervju sagt at han og kona tar sånne liggehelger. Hvem da? Nils Vogt? Sven Nordin, tror jeg. Nei, Sven Nordin. Ja. Det er Sven Nordin vi prater om, ikke Nils Vogt, Emil. Ja, ja. Vi tar ligge... Altså vi... Ja, at de jobber så mye, så noen helger innimellom, så tar de på hotell, og så ligger de bare sammen. Dette sa produsenten vår, at han har sagt på, i et intervju. Ja. At det er sånn for, man får ekteskap til å gå videre. Det er ikke det som du også gjør, egentlig, Ola? Nei, det vil jeg ikke si. Det vil jeg ikke helt på den måten. Kanskje en gang i året. Ja. Men så fordeler vi det mer utover da. Ja. Mm. Ja, det er bra. Ja, det er nok å se Nordin kanskje. Ja. Eller vi får se. Det hørte så veldig ut som de hadde tatt det ut av kontekst. At han sier sånn der, egentlig så sier han sånn, nei, du vet, når du skal rydde i hagen, vet du, så er det ikke så kult å bli eldre. Og så har de tatt det ikke kult å bli eldre. Ja, ikke sant. Ja. Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke det. Jeg vil jo tro å stole på VG denne gangen. Han som er så blid og fornøyd. Bestandig. Ja, men han har et forferdelig klimaavtrykk, vet du. Jeg har dratt til Argentina for å finne den beste biffen. Mm, that's good. Ja, det er så bra at han fikk den jobben her. Det er jo drømmerollen før klimakrise og alt sammen. Ja, ja, ja. Bare kjøre på. Fly til Argentina for å spise biff, ja. På Pampasen. Ja. Og rødvin og tango. Og så spør du produksjonsselskapet om du kan bli igjen et par uker i Argentina etterpå, vet du. Ja, ja, ja. Og ja, da, det spiller ikke noen rolle for oss når du flyr hjem. Og vi tar gjerne en tur innom Uruguay også, for biffen der er himmelsk. Ja, ja, ja. Vi skal ligge helg. Ligge uke i Argentina, som bare spiser rødt kjøtt og bare pule. Liggemål på Patagonia. Og møte gamle nazister på de hotellene der, det er jo helt mega, vet du. Det er så deilig. Fortell en historie om krigen. Jeg møtte Heinrich, og han var elsket biff. Ja. Men nok om Sven Nordin. Vi må snakke om, jeg merker det er sånn trøtt stemning på oss, hele gjengen. Ja. Og det er en sånn trøtt stemning i verden, eller i Oslo, som sånn. Har det noe skjedd med dere den siste uken? Christian? Jeg kan ikke huske på at noe har skjedd. Nei. Er det så lite som skjer i hverdagen vår? Det er ganske, i min verden har det skjedd ganske mye. Vi hadde dugnad på lørdag. Ja, ja, jeg altså, så bildet. Kan ikke du dele et fint sånn bilde, Olav, i gruppa? Jo, da må jeg få det, Mari. Ja. Men altså, jeg fikk ut det bøffeste og grommeste verktøyet som var der ute. En sånn skikkelig hissig kantklipper som jeg skulle rydde akebakken med. Mm. Og jeg hadde jo ikke peiling på hvordan den skulle brukes i det hele tatt. De bare gikk ut fra det, i og med at jeg jobber i Radio Rock, så er jeg handyman. Ja, ja, men det er det jo. Så jeg holdt på i 3 minutter før noen skrek til meg, hei, du må ha på deg hørselsvern, og det skjønte jeg også, fordi det gjorde jo kjempevondt. Hei, jeg hører ikke hva du sier, for jeg har ikke på hørselvern. Ja. Det hørte seg som en vits, Jorda, men sånn, ja. Jeg holdt på i 3 minutter, og så kom vi og så ropte du må ha på deg hørselsvern. Men det var noe som skjedde med meg her på torsdag, eller onsdag var det, som faktisk var en vits. Jeg skulle da inn til Oslo, gå litt rundt i Oslo og spise lunsj,
Og så skjønte jeg at jeg har ikke munnbind. Så jeg måtte inn og kjøpe munnbind. Så jeg gikk inn på et apotek, så ble jeg stoppet i døra. Av hun som jobbet der, og sa at du kan ikke gå inn her uten munnbind. Ja, det gøy. Og så sa jeg jo da, ja, jeg hadde tenkt å kjøpe munnbind. Så sa hun, ja, ok. Ja, men du kan nesten ikke gå inn i den butikken her uten munnbind. Og så måtte jeg snu da. Jeg kom ikke på at jeg... Da måtte du stå ut og, lang, og stå liksom fiske. Ja, jeg gikk... Ah, kan du kjøpe munnbind for deg? Ah, er du, jeg gikk på 7-Eleven, der var det ikke så nøye på det. Der var det bare, ja, kjør på, har du lyst på pølse i tillegg? Og det var god stemning. Ja. Men jeg burde jo bare sagt, kan ikke du hente et munnbind da, og gi det til meg? Så kan jeg gå inn og betale for det etterpå. Burde jeg ikke det? Jeg har selv vært inne på et apotek og kjøpt munnbind faktisk denne uken, og jeg minner om at jeg kjente på hete, varme blikk i nakken, og tenkte, burde jeg vært her nå i det hele tatt uten munnbind? Så da, det første jeg gjorde var at jeg søkte opp en apotekansatt, en farmasi utdannet. Farmasøyt, farmasøyt? Farmasøyt heter det, takk. Mest sannsynlig en utdannet farmasøyt, og spurte, har dere noe munnbind? Og da var det nesten som ble lett. Over at det var det han skulle ha, ja, nå begynte jeg nesten å lure, og guidet meg der bort, så sa han, jeg tror vi har noen pakke på 200 her, så jeg, 200, det litt, jeg har en på 200 hjemme, så men da fant hun fram en til 10 for meg, da ser hun vårt på stativet, så jeg anbefaler. Gikk hun rundt i butikken? Hun gjorde det, ja. Fordi der har jeg en liten fordom, og jeg tenker at de som går rundt i butikken, de er ikke farmasøyter. Og du mener at det bare de som står på bakrommet og måler opp med sånne små godterispader, bare at de har laget spesiallaget for medisiner? Akkurat sånn, og de som kommer bak som små dverger i, eller gnomene i Harry Potter. De veldig rasistiske gnomene, eller antisemittiske gnomer. De som velger ut hvilken tryllestav du skal ha, sant? Ja, de som kommer bak der og ser liksom, på de som jobber og gir ut resept, fordi det skal til sånn, sjekk hos Ole! Og så kommer det en sånn liten gnom gående, og sånn, ja, ok. Det har jeg aldri opplevd, jeg har kjøpt for lite medisiner, tror jeg. Jeg synes det er så fascinerende at når de tar den der resepten, så ser du, det der hjulet bak der, sånn, at den begynner å spinne, sånn, og så kommer den sånn, Som en diger puzzle i Da Vinci-koden. Ja, at du kan rukke, og så åpner seg et hemmelig dør. Der inne er det gullparasetten. Sånn som er hos Nille og Nordli, de hvor du kan kjøpe sånn der bursdagskort. Den der sånn spinne-greie. Ikke det akkurat det samme? Samme mye større. Du sier noe på latin, og så går hele greia sånn. Tak, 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 tak. Ja, mellom. Åpner seg luke i gulvet, vet du. Når var det igjen? Jo, det var i mars. Da det stengte ned, så skulle jeg kjøpe litt astma-medisin til barna mine. Og så spurte jeg da om de hadde nok. For vi hadde resept på to, eller vi skulle ha to. Men jeg sa at vi trenger nok bare en, hvis det ikke er for mye. Så han, vi har så masse, så bare ta to. Og så kom vi tilbake dagen etterpå, så sto det utsolgt for astma-medisin utenfor. Oi. Ai, ai, ai. Da følte jeg meg som en sånn hoarder. Ja. Men da var det sånn, da måtte jeg vente i 10 minutter, fordi da var det den ene personen som skulle dobbeltsjekke ute. En gnom? Men driver ikke du å preppe litt, Olav? Jeg har preppet litt, ja. Du har preppet litt? Ja, ja, ja. Så det var ikke helt off? Men jeg prepper ikke astma-medisin. Det gjør jeg ikke. Det er sikkert en ting som er litt lur å preppe. Ja, men skal ikke jogge så mye. Hvis man først får bruk for prepping, så er man liksom, da er man, sitter man inne da. Innrømmer du nå at astma-medisinen ikke blir brukt i ungen dine, men til å forbedre din løpekondis? Nei, ingen kommentar. Ingen kommentar. Åbifare løpet nå, det styret der må ta noen grunnige Watch out, andre herrer. Ja, bare vent. Nei, jeg bruker den nok ikke selv, nei. Men kanskje jeg skal prøve, hvis det har en effekt. Jeg har aldri tatt sånn Ventolin før. Nei. Har dere gjort det? Leo, du er en type som liksom, jeg gikk på Ventolin i 3 måneder etter at jeg kom hjem fra Kambodsja. Du skal si at du skal si et eller annet nedlagt med meg ennå. Nei, jeg skal ikke det. Du var jo dødssyk. Du har sikkert gått på Ventolin. Nei, jeg har ikke gått på Ventolin, Olav, men broren min har det. Ikke sant? Okay. Ja, men det er nært nok. Ja. Det er nært nok. Er meg noe Ventolin? Men så du har ikke prøvd? Nei,
Hermanos Ventolinas. Hermano Ventolinas. Ventolinas, hermanos. Nei, jeg har ikke prøvd. Jeg skjønner ikke for nå at jeg bror. Bror astma medisin. Hermanos Ventolinas. Men det ser litt gøy ut da, det som en stor Pac-Man. El Ventolina para mi hermano. Para mi hermano. Tengo soy un gato con... Por favor, Ventolina, para mí. Film av han som har laget Volver, hva heter han? Almodovar. Ja, Pedro Almodovar. Hermano del Ventolines. Jeg fikk en melding nå, jeg skal gjøre en jobb i morgen, og så spurte de, har du noe matallergier vi må tenke på til lunsjen i morgen? Har dere noen gang hatt lyst til å bare svare at jeg allergisk mot noe, ja, fordi du ikke keen på det? Det er en ting jeg alltid pleier å svare de som, folk som spør om det når jeg på filmopptak, og da ser jeg bare jeg allergisk mot negative vibes, før jeg skriver det. Det synes jeg veldig gøy da. Får du noe smilefjes tilbake på den? Ja. Det jo... Jeg har vel sagt, jeg pleier å skrive jeg allergisk mot svarte docks og Villa Faris. Ja, det gøy. Men det traumer da, det traumer som skyld i det. Det er jo ikke det at jeg reagerer fysisk. Det var synd jeg hadde denne svarte dockstuingen. Det er verst jeg vet. Svart dock. Det var det så seriøst? Ja, det var en som hadde det på jobb her for den. Jeg fikk sånn gikk kalt med den ringen på meg. Det er ikke mange som har skjedd med deg. Nei, det var jo faren min som jobbet som sånn spesiallærer på ungdomsskolen, og han hadde en elev som trengte ekstra tilsyn, som drev og plaga meg hver gang han fikk et ledig øyeblikk, bare jeg og han. Han var sånn 5 år eldre meg, og han elsket svarte docks. Det var noe med ånden hans, og den frykten jeg følte av å sitte i baksetet på en bil, og bli stukket med en sigaretthemmer, mens han ropte sånn... Nei! Ja, det er sant. Nå kødder du. Ja. Nei, det er sant. Lea fortalte det for mange år siden. Det er derfor jeg tror at du har gått på Ventolin, Leo. På grunn av disse historien her. Fordi jeg har blitt utsatt for overgrep. Ja. Overgrep, unnskyld til alle som opplever det. Trakassering er bedre. Det er ikke fordi du er sykelig, men det er fordi du har bare sånne historier som det der. PTSD heter det. PTSD heter det. Ekte PTSD. Ja. Dokk, svarte dokk. Det var uka min. Leo, det var livet mitt. Du har jo en stor uke foran deg, har du ikke jeg det? Jeg har det. Jeg har premiere på onsdag på et drømmespill. Shit. På Roland Teater. Og kanskje, har dere vært inne og sett traileren? Ja. Det var kul. Du ser ganske sliten ut. Ja. Jeg er ganske sliten, ja. Så hvis noen av lytterne som hører på dette har lyst til å se trailer, så kan de gå inn på Rogaland Teater på Facebook og se der. Men det er altså røyk, det er laser, det er flammer, det er leire. Sur oppstøtt. Sur oppstøtt. Det er det meste, da. Ja. Så jeg tror det blir veldig gøy, og vi ligger ganske godt an. Men det er jo ikke så mye annet spennende å fortelle, fordi jeg går jo bare til og fra jobb. Ellers er jeg jo bare alene i denne tårnleiligheten. Spiller FIFA? Spiller Warzone. Ja. Call of Duty Warzone. Ja. FIFA 21 har jeg ikke begynt på enda. Høres ut som du lever livet, egentlig. Ja, jeg lever et liv. Jeg lever et liv. Men var du hjemme i helgen? Ja, jeg var en kort tur hjemme. Fikk litt påfyll da, vet du. Og det var veldig deilig. Ja. Jeg har jo ingen nærkontakter heller, vet du, bortsett fra kjæresten min, så da var det 3 uker siden forrige klemmen. Men det er sikkert mange som opplever det, altså. Klemmer dere ikke på scenen? Nei, vi har prøvd å lage en koronavennlig forestilling. Oi. Så å si. Hei. Blir det bra da? Ja, jeg tror det, for jeg tror ikke du kommer til å tenke så mye over det. Det kunne jo vært en klem her og der, et kyss her og der, men det er liksom, nei. Trenger vi det? Gjør det forestillingen bedre? Vi har jo jeg spiller jo blant annet en sånn sex-scene i gåsøgne, hvor vi da har 6 meters avstand. Åh, så fin du ser ut. Ta på deg der, er det sånn? Ja, men det er ikke så eksplisitt da. Nei. Det er blandet med bønn og pusting og litt forskjellige ting. Kan du komme med en replikk fra den sex-scenen? Fra den? Jeg sier ingenting, jeg sier bare... Åh, åh, Så lyst, som en så lyst stemme? Ja, nesten. Jeg spiller en karakter som ikke har så mye erfaring, eller nær kontakt, da. Ja. Det er ikke du som sier det er synd på menneskene? Nei. Nei. Det er ikke meg.
For det har liksom... Jo, jeg sier noe tilsvarende. Det tungt å være menneske. Kan du si en replikk og levere den beste replikken du har i stykket? Det tungt å være menneske. Det tungt? Jeg har sikkert noe bedre, men jeg gidder ikke å spoile noe. Jeg kan ha det er det ledige billetter til noen forestilling? Jeg tror det er ledige billetter. Og Viking, okay. De spiller fotballkamper på Viking og Viking Stadion Nordland, så det du har ingen god årsynning til å ikke dra. Bortsett fra at det er noen vil kanskje si at det var en unødvendig reise, da, hvis du vil. Ja, men skal du streame det, lurer jeg på? Det tror jeg ikke vi skal. Jeg bare håper egentlig at vi får spilt, ja, at det blir premiere, for alt i Oslo er stengt, Bergen er stengt, Tromsø er kanskje stengt, jeg vet ikke. Ja, jeg jobber jo sammen med Henrik, som gjør julelatter. Mm-hmm. De fikk spille den ene uka, og så var det bare, ha det bra. Det er jo nedtur. Ja, det er jævlig kjipt. Men forhåpentligvis så får det litt støtte, da. Men det må jeg si, den der kulturstøtta som blir gitt ut, altså rammer den så utrolig feil. Det var noe som gikk opp for meg da jeg satt her og så på alle de som fikk støtte. Fordi det kun de som kan selge billetter til offentligheten. Det må være åpen for offentligheten som kan få da støtte. Så det betyr at alle som allerede har et publikum får støtte fordi billetten de ikke får solgt. Men la oss si Truls kommer ut til å turnere med det showet når dette her er ferdig. Ja, ja. Vil ikke det da gjøre at han får dobbelt opp? Jo, jo. Han kan jo ikke sette opp. Være, vet du. Det klart kult. Ja, men dette gjelder for liksom mindre også, da, for folk som kanskje ikke selger like mange billetter. Det er ikke bare for de store, det er jo ikke deres skyld at de får støtte. Jeg skjønner jo at de gjør det, men her burde det vært tenkt nøyere gjennom, fordi det er jo mange komikere der ute som ikke selger masse billetter, men de har masse firmajobber, det er firmajobbkomikere, men de får ikke et øre, fordi selv om de har kontrakter som viser at dette her skulle vi gjort. Det er noe vi kan ta opp i podcasten Bransjeprat. Ja. Skal vi starte, eller har dere noe spennende dere vil dele? Ikke noe sånn veldig spennende, altså. Nei, ok. Da fyrer jeg opp litt kaffe her, og så kjører vi ukens overskrift. Ekstra, ekstra, read all! Ukens overskrift. Jeg har jobbet hardt denne uken for å finne nyheter som ikke handler om det amerikanske valget eller nedstengning av Norge, Europa som sådan. Jeg har syltet så fælt i CNN og nyheter. Altså, det har vært mye de siste... Det har vært mye. Fra fredag til lørdag satt jeg bare og så på CNN nesten. Ja. Og da tenkte jeg sånn, nå kommer det. For de sier sånn, any moment now we'll get... What's from Georgia? 12 timer senere så er det fortsatt ingenting. Men synes vi det var spennende? Det var jo egentlig ikke det. Selv om de prøvde å legge opp til det. Jeg synes det var spennende onsdag kveld, eller torsdag morgen, for da så det faktisk ut som at Trump skulle vinne. Ja, da var det spennende. Og så synes jeg det var spennende når de begynte å telle, sånn Michigan, når det var sånn, nå er det jevnt, og så var det sånn Wisconsin, ok, han har vunnet de to, og så var det Pennsylvania. Ja, det var spenning der. Altså, fordi man er jo 4 år siden med Hillary, hvor alle var sånn, la seg bare, våkner opp i morgen, så er Hillary presidenten, og først man våkner opp, det er bare sånn, det oransje fjeset til Trump, bare sånn, si hei til verdens mektigste mann. Men det var noe med det året at de hadde de tallene på de poststemmene som var inne allerede, og da var det så høy prosentandel. Ah, det er ulovlige stemmene, mener du? Ja, det er ulovlige stemmene som var til Biden. Mm. Det var så mange av de at jeg tenkte, ok, men så feil tar ikke statistikken. Og det sa de fleste også, så da var jeg ganske rolig på torsdag, og så gikk det jo fint da. Men vi får se. Jeg hører nå at det går sånn rykter om at hele det hvite huset og folk i staben hans prøver å få han til å bare skjønne at du har tapt. Men du har tapt. Du har tapt i Monopol, Donald. Du fikk ikke rådhusplassen. Nei, han var ikke ute. Det ryktes at han har sagt internt. Melania? Nei, han har ikke sagt offentlig. Offentlig så har han vel sagt noe mer sånn tvetydig, tror jeg. Ok. Mm. Men hun har jo ikke vært med i hele valgkampen heller, vet du. Det har vært en stand-in der. Det har du jo også. Bildet var jo ganske spennende, da. Det er konspirasjonsteoretikers drøm, det der, altså. Jo, men er du ikke enig? Jo, absolutt. Og ja, den der at noen har kledd seg ut som... Når du zoomer inn på det bildet som... Vet du hva? Det er et bilde som ser ut som det har veldig dårlig oppløsning. Og så har det liksom zoomet inn, og så er det sånn...
krittskarpt bilde, hvis det går an å si. Et knivskarpt bilde. Ja. Og der plutselig helt andre tenner enn det Melania vanligvis har. For når Melania smiler, så har hun liksom, du ser liksom ikke tannkjøttet på en måte. Ja. Men hun hadde jo liksom sånn flott, sånn her, flotte hvite tenner med sånn... sånn tannkremreklame. Og det er tennene man finner ut på, vet du. Ja. Ja, og det var ulike størrelser på frontenna og sånn, så ja, det var interessant. Mm. Interessant, kan jeg si. Men vi skal ikke til det amerikanske valget ennå, kanskje senere. Mm-hmm. Vi skal til Gaupus. Prosit. Ikke gi Gaupus mat, er overskriften. Dere skal få er det Susanne Gokser Bjerkreim som var gaupe i Maskorama? Ja, det er kjempegøy. Apropos, kan vi ta opp bare 4 minutter? Jeg har ikke sett på det. Jeg så på det på lørdag, det var ja, helt sjukt. Det er jo altså det verste programmet som... Altså, det fenger meg helt enormt, men er det dårligste programmet jeg noensinne har sett. Men jeg elsket det. Ja, det var dritgøy, men det var redd av, men det var kjempegøy. Åh, det var så vondt, alt var vondt. Sangen var vondt. Det var ingenting bra med programmet overhovedet, annet enn det er utrolig spennende å gjette hvem som er bak. Å se hvem som er under. Ja, for er det kan det være hvem som helst sånn kjendis under den masken, liksom? Ja. Men jeg vet hvem en av dem er, jeg. Okay, eller føler meg ganske sikker. Nå, hvem da? Jeg vet, men vedkommende hører på denne podcasten her, så det kanskje litt dumt. På kasten? På kasten. Vedkommende hører på den på kasten her. Emilie Nikla? Ja. Hun siste? Jeg er ganske sikker på at det er trollet. Det er hagetrollet. Nei, ikke hagetrollet, trollet. Hæ? Ja, men hun snakket så mye om at hun var single og sånn. Nei, hun var ikke single. Jo, det var så mye single. Jeg trodde Julie Bergan, eller Julie Bergan trodde Henrik. Jeg trodde det var hun der andre Julie Bergan. Hun. Ah, ja. Hun Dagene? Nei, hun, Astrid S. Hun andre Julie Bergan. Astrid S. Ja, Julie Bergan er egentlig en andre Astrid S, da. Ja, men, okay. Men er det ikke en tredje som er liksom den minste Pokémonen i den utviklingen der? Er hun, jo, er det hun Lea? Nei. Er det som heter Fanny et eller annet da? Fanny Vilhagen? Nei, Fanny Andersen eller deg. Det er sånn pussekombo. Den minste Pokémonen. Og så blir det Julie Bergan, og så blir det Blast. Jeg vil jo si Astrid S er klart det størst. Astrid S er Blastoise. Liksom. Astrid S er Blastoise, og så er det Julie Bergan som er Wartortle. Ja. Så de bodde i et sånt kollektiv sammen. Sånn. Det er ikke så farlig. Ja, ja. Jeg har ikke sett det. Nå hadde Silje Nordnes på seg de artige Gatsby-buksene som hun hadde på pressebildet. Ja, du tenker på, jeg vet hvem du tenker på. Jenny Langlo? Nei, ikke Jenny Langlo tenker på. Nei, jeg synes Silje hadde veldig morsomt antrekk. Hun hadde en sånn lilla dress med litt for store bukser og litt for lange dressarmer. Jeg har ikke sett på Maskorama. Jeg må være helt ærlig, jeg så ikke så veldig mye på Silje Nordnes. Og vi spolte mye gjennom disse dommerne. Mm. Fordi Jan Thomas kan jo ikke navn på noen kjendiser. Det er det verste programmet for han å være med på. Han kan jo bare navnet på de han kjenner. Det, ja, det var så bra han reiser seg sånn. Jeg vet hvem det er. Ja. Og så er det prinsesse Märtha Louise. Det var bare sånn folk han har et personlig forhold til. Det var eneste han gjettet. Og hun siste til slutt her, som du tror er Emilie Nicolai, som sang dritbra, kom han med. Det kan ikke være noen andre enn Mona B. Riise. Da, det var gøy. Men jeg han ene som produsenten vår, Yogi, som vi kaller ham i Stå Opp, han er ganske sikker på at fugleskremselet er Trygve Slagsvold Vedum. Men jeg hørte en eller annen, om det var en felles venn av oss som jeg spilte Call of Duty med i går, som mente at det var at fugleskremsel var Lars Monsen? Nei, den tror jeg så lite på. Den er tynn, altså. Det er ikke fugleskremsel. Lars Monsen snakker ikke sånn. Jeg tror det er Jan Fredrik Karlsen som er fugleskremsel. Ja, det kunne vært. Men nei, da må du men, for de snakker jo med sånn forbryterstemme, ikke sant? Ja, det er Tom Hagen da. Ja, tenk hvis Anne-Elisabeth Hagen. Åh, det har vært det beste. Jesus. Fugleskremselet er Anne-Elisabeth Hagen. Men fordi i Australia eller hva det var, dette ble jeg fortalt da, så har de en annen versjon enn det de har i Norge. For i Norge så kjører de det live. Ja. Men i Australia. Og de kjører det live i Norge? Nei. Ja. Nei, i Norge så kjører de det live, det går direkte. Oh, ja. Det var faktisk Silje Nordnes som fortalte meg dette direkte fra kilden. Men i Australia så låser de det inne i en hangar i 2 uker, og så spiller de inn 10 program.
Oi. Sånn at ingen vet, altså sånn at da når for eksempel Susanne Goksø Bjerkrem hadde gått ut da, så hadde de klippet parallelt med at de har kameraer i stua til Susanne Goksør, og så vet ikke barna hennes at det hun som med, liksom. Og så får de, og får vi se den reaksjonen også. Ah, at, liksom, henne, for de, ja, hun har jo jugget og sagt at hun har vært på håndballleir i to uker, ikke sant? Ja. Så det var jo ganske gøy, gøy greie. Og der gjør de noe annet også. De synger ikke bare. Å nei. Ja, men jeg trodde det var litt sånne ting. Skatting. At de har ulike former for underholdning. Det var i hvert fall det Henrik sa, at han mente det var sånn andre steder. Fordi det var jo, det å se et fugleskremsel stå der og synge middelmådig jovial, det var helt ternekast to i det. Ja. Det var det. Vi får jo se nå resten av sesongen. Det jeg ikke skjønner er at Jan Thomas og Nicolai Ram, og hvem var siste personen som var der? Marion Ravn. De skal jo sitte der i 7 uker til og gjette på de deltakerne de allerede har sett. Jeg skjønner ikke det. Hvorfor er ikke konseptet bare til å gjette på alle, så vi ser alle, og så er det nye deltakere neste uke? Nei, de har ikke nok kjennelse til det, til å være En sesong hadde de klart. Jo, men, det må ikke være en megakjennelse. Det kan være sånn, det er Kim Kolstad liksom, er en... Eller... Ja, for jeg synes Susanne Goksør, det er gøy nok kjendis. Det er en veldig kjent person. Jeg hadde aldri gjettet. Jeg trodde det var en håndballspiller, men jeg tenkte Camilla Herrem eller noe sånt. Men Susanne Goksør, tenkte du at det var en håndballspiller når du så henne? Fordi de hintene der foran var ganske tydelige på at det var. Fordi hun sto sånn her og danset. Jeg vet, jeg har ikke sett det. Nei, men jeg har et par leddbåndsskader. Ja, men nettopp sånn, for kongen vet hvem jeg er, og jeg, da jeg var kaptein og var ute og forsvarte Norge sammen med, bla bla bla, da skjønte jeg at det er kaptein for et lag. Så var det dame som sang, mest sannsynlig håndball. Kunne vært Hege Riise også eller noe sånt nå, men det ser jeg ikke for meg. Eller dårlig Norby. Ja. Jeg tror kanskje hun enegjørningen er Kristin Kirkemo. Jeg er ikke sikker, men jeg tror kanskje det. Ja. Du tror det? Ja. Skal vi begynne med... Vi skulle jo så vidt prate. Men nettopp, Ternekast 2-program, Ternekast 6 å diskutere. Ja. Det er Gaupus, da. Ikke Gaupus mat, vits om det. Vits om det. Da skal dere vitse om det dere nettopp sa. Emilia Leo. Nei, jeg hører ikke, det er dårlig dekning her nå. Leo, du starter. Gaupus! Har han forsvunnet igjen da? Ja, du, hei, Gunnarsen, har du sett Gaupus? Nei, sett. Han er ikke borte hos dere da, det er jo høl i gjæret over til deg. Ja, men jeg kan ikke passe på katta di. Vitt som katter. Nei, det var disse aristokattene da, som satt i en bakgård og diskuterte hvem som er best til å spille på instrumenter. Fast bestemt var de skulle finne en vinner på dette da. Og så sa denne katta da, som spilte kontrabass: Jeg er jo flink, jeg har jo flere strenger å spille på, jeg. Og så sa den andre katten: Ok, men har du 9 liv da? Så ble det litt mjeving og krangling om det da. Men så ble de enige om å bare dele en KitKat-sjokolade. Jeg sier ikke at du skal passe Gaupus. Jeg bare, vi er naboer. Nei, men du må jo, det er jo 10. gang denne høsten her at Gaupus forsvinner. Ja, men jeg mistenker... Det er tomt i skåla med den maten jeg har satt ut nå nettopp. Hva sa du nå at det... Jeg setter jo ut mat, for det er jo en vaskebjørn som er i området her, som jeg synes er jævlig interessant. Vits som vaskebjørner. Nei, det var 2 bjørner da, som diskuterte om hvem som er reinest. Først var det grislin da, som sa: Jeg er rein, jeg går jo ut i elva og fanger laks hver vår. Og så sa den andre brunbjørnen da: Laks hver vår, sier du? Jeg vasker meg også. Først skrubber jeg meg inn til en sånn trestamme, og så legger jeg meg i hiv for å ikke bli skitten igjen.
Så kom det en vaskebjørn forbi da, og sa bare, ja, hva med meg? Jeg heter vaskebjørn. Altså, jeg... Du kan jo ikke sette ut mat. Gaupes er jo vill etter viskas. Bitt som viskas. Hva er det, har du hørt om katta som ikke likte viskas? Nei. Han var en skikkelig råtass, vet du, for han likte bare mus. Han er jo vild etter viskas. Hva skal jeg si til Leonora Timothy på 7 og 9? De er jo helt fra seg her inne. Jeg er først og fremst naboen din. Jeg har ikke noe ansvar for at katta de løper rundt som hodløs høns, holdt jeg på å si. Jeg har bedt deg anstendig 7 ganger nå om å slutte å sette ut viskas. Jeg setter ut viskas til hvem jeg vil. Det gjør du faen ikke, sier jeg. Hvis du så mye som truer meg med å mate gaupas, eller hva faen en katta det heter, så kommer jeg til å drepe deg, skjønner du det? Skjønner du det? Er du klar over at jeg snart er ferdig med doktorgraden min i vaskebjørn? Mona, du kan bare komme ut hit, du. Ser du her? Kona di står på min tomt. Ser du det, Gunnarsen? Jeg har lagt ut noen tusenlapper og noen alders. Jeg la ut noen alders og noen tusenlapper her på kjøkkenbordet. Tror du ikke hun kom listene inn her, da? Faen, Mona! Helt til slutt vitt som kona hans. Så var det kona til Gunnarsen, da, som var så kåt. At hun banket på alle dører hun kunne finne, da, vet du, for hun måtte ha seg et ligg. Og så hun at det sto noe kattemat i skåla, da, vet du, og da satte hun seg ned på alle fire, og da ble det både middags og kvelds. Åh, takk. Ja. Men det var en god scene. Fint, ja. Har dere lest om Gaupus? Nei. Er det en gaupe? Jo! Ja. Det er jo en katt som... Nei, det er en som... En gaupeunge som har blitt forlatt av moren, så den gaupen er blitt litt sånn tam og får mat av matmor, da. Er det det? Ja, de lurer på hva som skal skje med Gaupus, fordi man skal ikke gi Gaupus mat, nei, og man skal ikke ta ham inn, men det har vært tilfeller av gaupeunger, mener ekspertene, som har overlevd i naturen, som om ekspertene har koll på alle gaupeunger som har mistet moren sin. Det vet, okay. Så de håper det skal gå bra, da. Men det er en... Og hvis du ser bildet av Gaupus, hvis Gaupus hadde gått utenfor hos meg, jeg ville tro det var katt. Jeg ser ikke forskjell. Vi har en sånn katt ved nabolaget. Men har dere sett noe jeg synes er like spennende? At man kan finne plutselig pingvinaktige fugler i Oslo sentrum, som man må hjelpe tilbake til Oslofjord. Ja! Lomvier? Ja. Hva sier du nei? Hva sier du nei, Stavanger? Nei, jeg sier bare nei. Er det sant? Å ja. Hva? Nei. Nei, det har jeg sett. Ja, men da skal du få høre, Leo. Fordi det som har skjedd er at det er en veldig sterke vinner som har tatt disse fuglene og dratt inn Oslofjorden, for Oslofjorden fungerer som en slags trakt. De skal jo et annet sted, disse fuglene. Altså mens de var i lufta, de skal jo til Blakstadbukta, ikke sant? Ja, de skal til Blakstadbukta, og så blir de dratt inn, og så plutselig på Carl Berner så var det en fyr som fant en fugl som var helt forvirret og kjemperolig, og som da ikke hadde klart å finne. Og noen har visst nok havnet i Maridalsvannet, for de er sjøfugl, så de leter etter havet, og så kommer de dit, så bare, faen, det er bare en dette vannet smaker jo ikke salt! Nei! Vi må altså klare å holde det 2-gradersmålet, altså. Hvis ikke blir det albatrosser på Frognerseteren, og hvor er det dette skal ende? Og palme på Hagebrygge. Ja. Og det der, og det skal sette ut sovelig atmosfæren, som bare spiser opp all giftgass. Ja, og god idé. Kommer til å føre til slør, og bare senker temperaturen på jorda, sånn at vi hele tiden lever i en dis. Ja, men nå kommer det gøy. Er det sant? Ja, det høres ut som jeg liker jo sånne planer. Men det er jo faktisk en plan C, ja, som er et slags plaster på såret, som jeg leste nå i Dag og Tid, eller hvor jeg leste det, at det kan gjennomføres. Og det er overraskende lett å gjennomføre. Det kommer til å lukte fis over hele jorden, da. Hvis du sitter masse svovel i atmosfæren. Alle, overalt.
alle alien UFO'er sånn, åh, det lukter veldig prompt på den planeten her, og gidder ikke, og så blir ikke noe flere kornsirkler igjen. Men har vi nok svovel til det? Spør jeg da. Ja. Har vi nok svovel på planeten til å slenge det utover hele, liksom, eller må vi produsere det? Altså, du spør meg, og jeg sier, ja, det går fint. Ja, okay. vi har nok svovel. Alle bare skraper sammen de fyrstikkene jeg har, så... Ja, ja. Masse fyrstikker, ja, masse fyrstikker. Alle må lete på hytter etter gamle fyrstikkesker. Det er jævla viktig, vi må ha det ja. Levert til utenriksdepartementet innen torsdag. Hjelpestikker har fått en helt ny betydning. Vi har vært oppe i Nyttedal, og der er det tomt nå. Er det ikke den hjelpestikkerforeningen? Som når du kjøper fyrstikker så går 5 øre til... Jo, for hvert år blir de 5 ørene mer og mer gjerrig. Men vi tror fortsatt at de gjør mye godt med de der 5 ørene sine. Fann på 1920-tallet, så du tjente jo ikke penger, vet du, på de hjelpestikkene. Nå tjener de penger som gress. Ja. For de har ikke tatt høyde for inflasjon og så videre. Men kavlifondet, det det ingen som tenker på. Nei, det det ingen som snakker om. Men faen som de kavli deler ut av smørospenger. Ja, kavli er jo altså, det er jo det mest det er jo det mest humane du kan spise. Hvor mange sånne fond er det? Kavlifondet, de jeg vet da faen, jeg vil ikke investere i kavli. Det er artig. Ja, det er artig. Det er dobbelt betydning. Kavlifondet er kumeierin og kavli. Ja. Humanitært arbeid og forskning går det til. Jo, hockeypulverfondet er også. For hver boks går det 200 kroner til en familie ned. Din hockeyfamilie i Kanada. At vi må... vi har et debatt, vi har bokbadet og vi har bak kulissen her. Hva er det dere vil ha? Bokbadet er for faen meg moro, det vel? Ja, jeg tror vi dropper debatten fordi det er om ATS skattepolitikk. Jo, jo. Ja, men den debatten hadde vi i dag. Det var gøy, jeg hørte Sylvie Listhaug igjen i debatt mot Taja Tajik. Det er alltid det er festlig altså. Da dropper vi den. Okay. Men vi skal over til Jeg må bare si til deg, Hanne Tajik. Jeg heter Hanne Tajik og jeg kan prate litt sånn. Det hørte ut som Olav Bollestad, synes jeg. Jo, kanskje det. Hvem skulle være? Jeg skulle være Hadia Tajik. Ja. Det kanskje, kan det høres litt sånn... Var ikke det klippet hørtes døv ut? Hun var sånn... Åh, faktisk... At hun er litt tusen hjertelig takk. Hvem er det høres ut som nå? Hadia Tajik. Jo, men det høres ut som noe annet. Åh, fy faen, det er deilig vann. Jeg tror jeg hopper litt til dette bokbadet. Splash! Bokbade. Du hører denne lyden? Fly! Bla om til neste side. Det vil jeg ikke svare på. Dykk ned i bøker. Sammen med BMI. Bokbade. Ja, hjertelig velkommen til Bokbade. Det nærmer seg jul, og derfor kommer det også ut flere biografier, og ikke minst sakprosa-bøker, som skal komme under treet der du bor. Og med oss i dag så har vi 2 forfattere som har kommet ut med bøker de siste ukene, og de har jo vært mye media i løpet av de siste årene. Den ene kanskje mye mer de siste årene, mens noen har gitt seg litt. Men vi kan først og fremst si hjertelig velkommen til deg, Torbjørn Jagland. Ja, er du der på link, Torbjørn? Ja, her er jeg. Hei, hjertelig velkommen, Torbjørn. Hvordan har du det hjemme hos deg? Ja, tusen hjertelig takk. Det har vært litt problemer med å få opp Zoomen her, skjønner jeg. Jeg har akkurat laget middag. Ja, det går fint. Jeg har lagt ungene her, men nå... Du har så små unger, da. Jeg har fått nye unger, ja. Du er på runde nummer 2? Ja, jeg er på runde nummer 2. Måtte jo ha noe å holde på med når jeg jobbet nede, når jeg var nede i Europarådet, vet du. Og da ble det 2 nye unger. Det er ikke mye jobb nede i Europarådet. Nå er du tilbake til Norge. Nå er jeg tilbake i Norge, det er deilig. Det setter jeg veldig, veldig pris på. Du er noe med å komme tilbake på Gardermoen og bare kjenne, ja, fy faen, dette er min flyplass, liksom, og det er inn på tax-free-en der. Hadde jeg bestilt sånn på forhånd, hadde jeg tenkt på lenge at jeg skal få tax-free-en ferdig, på en måte, for jeg har jo ikke noe check-in, så jeg har jo bare carry-on, og så til vanlig så må jeg jo stå i den køen, ikke sant, for å få bare flaske vin og whisky. Men så står det da klart med jaglan på, så er det bare å vise en QR-kode på appen, og så er det og plukke opp tax-free-en inn på flytoget. Hva var det du bestilte da? Klikk og hent, Torbjørn. Klikk og hent. Klikk og hent, sier Marit her. Klikk og hent etter det. Så det er veldig deilig da. Det er litt M&M's til ungene, og så er det flaske cognac til meg da. Men du er jo nå ute med biografien din. Du skal eie det selv. Ja, du skal eie det selv.
Ja. Ungene mine vet at jeg skulle kalle det du skal own it på en måte, selv. Men jeg gikk for norske. Du gikk for norske, ja, det bra. Norsk. Den jo skrevet på norsk. Den den, heldigvis. Ja. Engelsk ikke mitt språk. Og det handler om din politiske karriere ja. I Arbeiderpartiet. Ja. Og du tar et oppgjør med Stoltenberg, og du skal lese et lite utdrag her. Ja. Om et møte du hadde med Stoltenberg, ja. Som, der du følte at han svek deg. Ja. Ja. Skal jeg lese, eller skal jeg fortelle deg først? Ja, du skal lese. Ok, ja. Hva det kapittel 17? Ja. Ja. Kapittel 17. Oppgjøret. Året var 7. februar 2002. Jeg hadde akkurat satt meg ned i stortingskantina med et deilig råspiff smørbrød. Tjukke biff, bitter råspiff, tynnhakka løk, sur agurk og remoulade. Jeg skulle akkurat ta biten inn da Jens kom rundt hjørnet. Jeg så han var i et godt humør, litt for godt humør. Halla, Jaggen, sa han og satt seg ned. Jeg hadde aldri likt det kallenavnet Jaggen. Den ene gangen vi var på Gullruten ble jeg forvekslet med Finn Christian Jagge. De ropte etter Jagge, og jeg sa hei. Det var ikke Jagland de ville ha. Uansett, Jens Stoltenberg satt seg ned. Han hadde kjøpt seg en baguette med ost og skinke. Fin baguette med tynne, ferdigskårede skiver med skinke og ost. Litt salat på enden, og ikke minst en sitron. Litt pussy. Vi bet inn i våre respektive brødstykker og så litt på hverandre. Du, Jagen, sa Jens med baguette i munnviken. Ja, hva det? Jeg må innrømme noe. Ja, hva det? Spytte ut, sa jeg. Han spyttet ikke ut, han tok en bit til av baguetten sin og sa han måtte spise ferdig først. Du vet den firmahytta neste sommer. Ja, hva mener du neste sommer? Nei, den apehytta vi har. Ja, sa jeg. Jeg leide jo den i påsken, så da kan jeg ikke leie den en gang til grunnet Arbeiderpartiets hyttereglement. Ja, hva dette med meg å gjøre? Jeg lagde et par spørsmål på ditt navn i hele juli. Hva? Men jeg skal jo bort, reise bort. Ja, men jeg tenkte å ta med Unni og jentene. Ok. Ja, tusen takk. Det jo et... Jeg skjønner ja, det var et svik. Ja, det var et svik. Han leide den hytta. Han leide den hytta i mitt navn. Og det går jo mot alle mine prinsipper som Arbeiderpartimann. Ja, og helt til slutt også så vil jeg... Ja, nå har vi et spørsmål her. Jeg tror det er Jens som på linja. Ja, det er meg fra Brussel her. Jaggen, hva er det du sitter og sier nå? Nei, vi begge to husker den dagen der i kantina. Og jeg... Vi husker den dagen helt ulikt. Det er åpenbart at en av oss par med løgn. Ja, jeg husker det som at den hytta der, så var det veldig ubehagelig for meg. Det var stikk motsatt, Jaggen. Nei, det var ikke stikk motsatt, Jens. Og jeg er fortsatt bitter på deg, for at du fortalte meg at jobben i Europarådet var mye bedre enn å søke på generalsekretær i NATO, som du fikk. Men den jobben hadde jeg fått, om ikke du hadde lurt meg til å ta stillingen i Europarådet. Hvem vil jobbe i Europarådet? Det er fattigmanns NATO! Ingrid fant brukte kondomer i den senga. Tusen takk, Jens, for at du var med fra Brussel. Vi må nesten videre i bopadet. Vi skal si hjertelig velkommen til deg, Ronny Brede Aase. Hvem har best? Takk skal du ha. Takk skal du ha. Kan vi la Leo se på høre om han har en Ronny Brede? Ja. Jeg tror vi går for Emil. Du, Ronny, gratulerer med farskapet. Takk. Takk skal du ha, Olav. Kjempe kjekt. Og du gratulerer meg der. Vi skal høre Alice Cooper med Poison.
Nej, vi ska inte det nu. Vi ska gå vidare för du har nämligen skrivit en bok som heter Lukk øyne og tenk på taco. Det stämmer på en prick, Olav Svarstad Haugland. Då kan jag gjette vem hon din är. Det är en bok, Lukk øyne og tenk på taco. Det är en självbiografi. Som går ut på att det är många små gläder där ute i livet. Alltså en slags selvhjelpsbok som ska hjälpa folk att tänka mer positivt i vardagen. Ja, de små glädjerna som jag nettopp sa. Men vilken selvhjelpsbok? Du ska nog få läsa, du har en 10-punktslista här där du går igenom de olika de viktigaste punkterna för att tänka mer positivt och nummer 1 är självklart Lukk øyne och tänk på taco för taco är digg. Men jag vill gärna höra de 9 andra. De 9 andra, den är god. Vilket kapitel vill du höra? Det är det kapitlet med den lista. Jag tror den är helt bak i boken faktiskt. Ja, den är grej. Råd nummer 9. Råd nummer 9. Av Ronny Bredåse. Nej. Du ska läsa. Det är 9 forskjellige råd. Jag vet det. Råd nummer 9 av Ronny Bredåse att alltid det för vart tips. Men vi kan börja på råd nummer 10 för vi har allerede fått råd nummer 1. Råd nummer 1 är också sagt Lukk øyne. Tänk på taco. Ronny Bredde Åsets Lukk øyne og tenk på taco. Råd nummer 10. Råd nummer 10. Lukk. Råd nummer 10. Lukk øyne og tenk på fajitas. Fajitas är en rätt som liknar taco men är inte helt lik. Jag blir ofta glad att vi inte tränger undertiteln på varan så det Okej, okay, det är bara du ska bara överskriften. Ja, jag kan snacka det vi och bredde. Det vi och det bredde och Solsen håller det sig. Råd nummer 9. Råd nummer 9. Lukk brune øyne og tenk på dopapir til halv pris. Råd nummer 7. Råd nummer 7. Mys med øyne og tenk på tilbud på joker. Råd nummer 6. Råd nummer 6. Ikke lukk øyne, men se på familien din. De er så flotte der alle sammen. De gjør deg glad. Råd nummer 5. Råd nummer 5. Ikke tenk, tenk. Ikke tenk, tenk. Råd nummer 4. Råd nummer 4. Lukk ørene. Og bare se da vel. Råd nummer 3. 3, 3. Råd nummer 3. Kjøp en sparksykkel. Elektrisk sparksykkel. Og kjør alt du kan nedover Karl Johan med litt for dårlig syn. Råd nummer 2. Råd nummer 2. Det är lukk øyne och glädje till råd nummer 1 som är att tänk på taco. Råd nummer 1. Råd nummer 1, lukk øyne och tänk på taco. Detta var råd nummer 1 av nej, det var lukk øyne och tänk på taco Ronny Bredåse i det vi får ett BBC ögonblick hvor barna kommer in på rummet till han ekonomiexperten som var på BBC den gången. Så där ja. Hej Helle. Lille. Hej Sverre. Sladde henne. Ja, det kom litt barn inn ja. Og det, så boka er ferdig for i dag ja. Kan vi hilse, kan vi hilse på Helle? Ja, du kan si hei. Kan ikke høre deg. Vil du si hei, Helle? Nei, det vil ikke det. Hun sa nei, men det høres som hei. Det høres som en katt i, ja. Er det der Gaupas? Gaupus? Var det Gaupus som kom inn der? Gaupus, sånn er hjemmekontor altså. Det er, ja, hver dag er en sånn her BBC-reporter i det. Hva var det jeg skulle si igjen? Jo, veldig bra. Ja. Veldig bra. Vi er ferdige. Er vi ferdige for i dag? Jeg tror det. Ja, er vi det? Men skal du bak kulissene på en kjempegøy bak kulissene? Ja, ok. Kjøp på deg. Kjøp på. Kjøp på. Kjøp. Bak kulissene. Bak kulissene. Ja! Vi må jo innom det amerikanske valget.
Og vi skal til advokaten til Trumps sin pressekonferanse. Mm. På Four Seasons? Four Seasons. Som da ikke er hotell. Nei. Det er mellom krematorium og pornobutikk, var det? Et hagesenter som mellom et krematorium og pornoshoppe. Mm. Det så mest ut som et sånn bilmekanikersted. Ja, det så litt Alnabru ut. Ja, det gjorde det. En scene fra Breaking Bad hvor du skal overrekke noe spenn. Og noe metamfetamin. Ja. Jeg har jo nå fått vite hvorfor de valgte å holde den pressekonferansen der. Ja. Men vi skal nå finne ut av hvorfor. Så en av dere må spille Rudy Giuliani. Ja. Ja. Vil du gjøre det, Leo? Jeg kan godt være Rudy Giuliani, jeg. Ja, og så kan vi andre spille da ulike folk, de som eier de ulike sjappene og så videre. Og så kan Christian kanskje være din PR-rådgiver da. Ja. Ja, da kjører vi på. Okay, Mr. Giuliani. Why is this? Why did you give me this coffee? There's no milk in it. I'm so sorry. How am I supposed to have this coffee with no fucking milk in it? I'm so sorry, Mr. Giuliani. Do you want some creamer, perhaps? Yes, please. Yeah, I'll get you some. Skim? Can I help low you? Low fat, 2%. Yeah, okay, 2%. Who are you? I'm talking to Mr. Rudy Giuliani. Please just go away. We don't have time for this. I'm the running boy for you. Okay, please get me some fucking creamer, all right? Okay. So, Mr. Giuliani, on today's schedule, I've got, first of all, you've got a haircut at 9 a.m. Why? Why would I have a haircut? I'm almost bald. I'm sorry. You asked me to book. I was supposed to have a spray tan appointment this morning. I'm sorry. Where's my spray tan? Yeah, you've got a spray tan appointment. It's a 10, sir. So all right. We're going to give you. Yeah, and then at 11, you've got a lunch with when your dog. When is my blow job? Your blow dry, you mean? Yeah, my blowout. My blow. Sorry, I'm mixing up the words. Yeah. But blowout. Blowout. Is that what they call it? It's 9 a.m. That's okay. That's the hairdresser appointment, sir. Okay. Getting your hair blown up. And next point, please. Yeah, hurry up. At 11, at lunch with your daughter. And then something we need to discuss at 12 is the press conference where we announced that we're suing the states that haven't won for Trump. And we need to book like a venue to do that. Yeah. Yeah. So what's available? Madison Square Garden? Well, Could we do that? Great. I called Madison Thank Square you. Garden and they gave us a hard pass. Like, okay, what about the White House? The White House. In front of the White House? We could do it in front of the White House. Yeah, well, you see, right now there's a wall in front of the White House, and so it's going to be hard for the press to get in. We were thinking, why wouldn't we just let them in? Well, because of the COVID, sir. The White House has strict. What COVID? Well, because the rest of the world believes there's a pandemic. Oh, my God, this again. All the world's blabbing and blah, blah, blah. All about this COVID virus thing. Mr. Giuliani, actually, I see right outside the door is actually Donald Trump Jr., who might have something to say because I heard he's got something planned. So, okay. You can come in, Donald Trump Jr. Yeah. Hi. How are you? How are you, son? How are you? Are you eating enough? Are you eating? You look so skinny, boy. Yeah, uncle. I'm fine. Are you skinny? Tough boy. You're going to be great. Like, just like your dad one day. Yeah, I have figured something out for my dad, you know. And I've been to a lot of malls and stuff, but it's so much people, you know. So I think I found a perfect place. Okay. Where we can have it. And it's... It sounds like a shitty place, but it's really nice because it's good for the, you know, stores. And I have rented. It's next to, like, it's called Jølstad Begravelsesbyrå. It's like a crematory, you know? What did you say? A crematory? Crematory. Why would I announce a lawsuit against the state at the crematory? Because when you're finished, you can just throw all your the paper from your speech just right in the crematory, and then it's really
good for the environment, you know? And that looks really positive because we... I don't fucking care about the environment. It's next to it's next to a toy shop for adults. Donald, thank you so much. Toy shop for adults. Junior, please, thank you. We won't be going with your suggestion. What's up with this guy? Can you believe it? I don't know, Mr. Giuliani. We've got Kellyanne Conway, former press aide to the White House, who's here to have some... Hi, Kellyanne, how are you? Hi. Yeah, I'm just shopping for some roses and some petunias. Yeah, just come on in here. We need some help from you. And you told me that you had some suggestions regarding our press conference. You've got some competence, you know. You've got some experience doing that. Yeah, okay. So I was driving down Pennsylvania. I thought to myself, what do I need today? I need to get myself some roses. I need to get myself some petunias. And I need to get myself some... fine shit for the garden. So I went to Four Seasons. It's a great place to buy, you know, like the stuff to get in your garden. Not like the restaurant Four Seasons, but okay. It's actually a hotel, really. The hotel, yeah. No, it's like a hotel for plants, and you can buy the plants out of the hotel. So it's like a shop for plants. Excuse me, I'm really pissed off because she's stealing my idea. No, I'm not... This, I'm not stealing your ideas. Four Seasons, it's called Plantation, you know? And I was going to tell... What, did you smoke crack this morning? What is this all about? I think that our voters will like to see you outside of a garden. What's more homey and cozy than a garden? And what's more homey and cozy than a dildo? And what's more homey and cozy than... Please stop saying homey. None of us are homies here. We're like the whitest people you know. Okay. I mean, homey, like H-O-M-I-E. Yeah, that's exactly the same way you spell homey. Like, that's the same way you spell it. Yeah, but it's like, I'm really homey. I like my home, kind of homey. Okay. Nothing's more homey. I'm surrounded by morons. Are you trying to say cozy? I've already booked this place. It's a nice parking lot. You already booked it? What's more homey than the parking lot? What, did you use the company card to book it? Like, we were supposed to have a discussion about this. Yeah, but it's time for action, Donald Trump said. Okay. And I act... I'm his lawyer, okay? I'm so sorry, Mr. Giuliani. I cannot launch a lawsuit. A lawsuit? Oh, my God. Well, actually, you can launch a lawsuit in Four Seasons. That's the perfect place to launch a lawsuit. This idea really got stuck into my head already. Now I'm supposed to run a lawsuit against the state of America? Yeah. Against the voters? Yeah. All the green liberals? And on the plus side, it looks real homey. Yeah. Okay. So I must say I'm concerned about this whole dildo thing. I don't like it. I don't like this dildo. No, you don't have to buy a dildo. You can buy butt plugs. You can buy butt balls. None of that. None of that. I don't know. Condoms. No. Condoms is great for not having kids. This is not gonna look good. I'm gonna stand there in my suit with my spray tan and. Okay. Well, how about this? When they see you between a dildo shop and a crematory, you look good. You will look better than the crematory and the dildo shop. And it's both sexy and frightening at the same time. Yeah. And so, then you have the homey place. And it's symbolism, it's death, it's sex, and it's cozy. That's what you're trying to say? It's sex, life, and death. And right in the middle is you, Rudy Giuliani. The best man there is. A man in the prime of his life. Yeah. Yeah. And we're going to root out a cheetah. What? Yeah. We're going to... Yeah, I've already ordered a cheetah. And no, he's coming to... A cheetah? Okay, because I used the company car to buy a cheetah. Okay. Shouldn't I do that? No, I think I think we might. This might have run its course. Thank you so much. Please keep all your large cats. Just make it fucking happen. Okay. Okay. Oh my God! I have
I come in with a really important message. We have lost in every state. Every state. Takk skal du ha. Shit, for en parodi, eller for en etterligning, Leo. Ja, jeg synes den var bra. Den var toppers. Dere, tusen takk for at dere var her. Takk selv da. Takk selv. Takk til lenge måned. Dette var gøy. Jeg fikk energi av det, og det bra. Jeg også fikk energi. Jeg skal gå og spille seriøst teater igjen nå. Ja, gjør det. Hvorfor sier jeg seriøst? Jeg sier ikke seriøst. Det er lockdown nå de tre neste ukene, men så vi oppdaterer dere vedrørende show og sånn. Men vi forhåpentligvis så blir det noe show i desember på latter. Forhåpentligvis. Vi får se. Forhåpentligvis krøsser alle ledd vi har. Hvis du ensom, så gå inn på gruppa, skriv noe, del et bilde. Folk er greie med hverandre der. Og hvis du har en venn som kunne trengt en oppmuntring, tips om ukentlig da vel, til noen som sitter hjemme og ikke har noe å gjøre. Og så ta vare på hverandre. Vask de hendene. Ha det bra! Ha det! Ha det!